nachos. Å ja. Du har ikke lagt merke til at det ligger noe godt på? Å ja, det spinner ikke noe. Å ja. Det 30-90 igjen. Eller sterk. Det er gode. Det er gode. Hva er det heite da? Kan du ha det? I think you broke him. I know you just fucking I'm going to. Yeah.